Hei, hei alle sammen. Velkommen til middagsboring her med pingvinene. Jeg er litt ivrig sånn til å begynne med, så klok og skade, så jeg vil begynne med litt selvbetjening. For en sulten pingvin, så kan nå fingrene mine ligne litt på middag. Det som står på menyen i dag, det er småsild. Vi har 23 pingviner. Alle sammen hører til samme art, og det er Humboldt-pingvin. Det er en pingvin av middels størrelse. Han blir opp i 60 cm lang og 4 kilo. Det er han som blir størst. Derfor er de veldig like, det er vanskelig å se forskjell på hunder. Disse her de spiser ute i naturen, så spiser de skinfisk, sånn som de får nå. Og de kan ta reker og små blekksprutt. Når disse her er ute og jakter på mat, så de dykker ikke dypere enn hva de trenger, men de kan faktisk gå helt ned på 80 meter. Så holder de pusten i 4 minutter. Disse pingvinene de lever egentlig på sjøen hele tiden. De kommer i land i forbindelse med paringstida og egglegging. Da kommer på land, så graver